Jeg har nok en gang hørt på radio, og jeg har hørt på programmet Kompass på P2, som jeg hører på stort sett hver eneste dag når jeg lager mat og rydder kjøkken. Og i dag så var det prat om Nyt-festivalen oppe i Nord-Norge, og en seksolog som var i studio, som hadde litt med den Nyt-festivalen å gjøre, da. Og Nyt-festivalen er en festival som har med sex og seksualitet å gjøre. Og hun, seksologen, sa noe veldig fint som jeg likte å høre, som jeg synes jeg vil bringe videre, og det er at vi er alt for dårlige til å fokusere på det positive innen seksualiteten og positiv sex. Det blir alt for mye fokus på den negative seksualiteten i samfunnet i dag, og spesielt i media. Vi hører stadig om voldtekter, vi hører om overgrep, vi hører om MeToo og seksuell trakassering, alt dette negative. Og så får vi nærmest et inntrykk til at sex bare er noe negativt, men det meste av sexen er positiv. Og det positive må vi bli flinkere til å fokusere på. Da er det fint at de lager sånne festivaler, så det er Nyt-festivalen, hvis jeg spør meg. Der hadde de blant annet en sånn workshop som skulle dreie seg om polyamori, det jeg pratet om på en video tidligere. Polyamori, det er liksom å ha et forhold, eller et seksuelt forhold til flere partnere, da. Noe jeg sa jeg var positiv til, og det var liksom i forskjell om vi skulle ha diskusjoner og workshop-rom da på den festivalen. Og jeg synes også at det er veldig fint at man kan fokusere på det positive med sexen, for sex har mye positivt med seg. Da vi får inntrykk av noe helt annet, vi ser på nyheter og leser nyheter og er på nett og alt mulig sånn, så blir vi proppa hugget fullt alt dette negative med voldtekt og overgrep og MeToo og alt dette der. Og sex er vørtig veldig negativt ladet etter denne MeToo-dritten kom. Jeg kaller det MeToo-dritt, for jeg vet noe sans før det. For det er rett og slett en heksejakt, synes jeg. Alt som har med MeToo å gjøre er en ren heksejakt. Når du går flere ti år tilbake i tid for å jakte på ting som folk har gjort i sine yngre dager, som liksom nærmest bør være oppe og avgjort nå. Så at det blir satt fokus på det positive med sexen, det synes jeg er fint. Men jeg kunne gjerne tenkt meg å være på en sånn Nyt-festival selv, hadde jeg hatt noen og hatt med meg. For det tror jeg kunne opplevd mye, og forlært mye interessant, og hørt mye interessant på en sånn festival. Og da kunne jeg prate med seksolog blant annet, det kunne jo vært interessant, for de har mye klokt å komme med, synes jeg. Og da at sex har vært så tabu, det er jo litt dumt at det, liksom, folk kvier seg sånn for å prate om sex i både privat og offentlig sammenheng, det er liksom sånn tabubelagt og litt sånn skambelagt tema. Og det synes jeg er synd. Jeg synes det bare er mye mer åpenhet rundt sexen, både den du har med partneren din, og den du har med deg selv, onani, rett og slett. Bare for å ta et par eksempler, så synes jeg bare er mye mer åpenhet rundt det, for da vil du få et mer naturlig forhold til sex. Og det vil kanskje også bidra til at det blir færre overgrep og voldtekter og sånn, hvis folk får på generelt basis et mer avslappet positivt forhold til det seksuelle. Da kan nå hende vi unngår mye av det vonde som skjer på sexfronten, slik jeg ser det da. Slik var det hun der sexologen på radio nå sa da, at det kanskje ville bli litt mindre overgrep kanskje og voldtekter, hvis vi hadde et helt annet og mer åpent og naturlig forhold til det seksuelle. Så jeg synes jeg sa noe klokt der også. Så nå skal jeg ikke sitte her og si at voldtektsforbrytere slutter å voldta hvis det blir mer åpenhet rundt sex, men sånn, hvis man ser litt stort på det, ser det liksom fra et annet perspektiv, og ser det litt i sammenheng da, med andre ting, så tror jeg sånn det store og hele, så kan litt mer positivt prat og litt mer positiv åpenhet rundt sex, positivitet og åpenhet rundt sex bidrar til at det blir at sex blir en mer positiv ting i samfunnet da, og at det kan bidra litt på at det kanskje blir litt færre til disse her vonde hendelser som vi stadig hører om, for det er media som hauser det opp, det er veldig mye fokus på MeToo og trakassering og voldtekter og overgrep og sånn, det er veldig mye media om det. Og der føler jeg at media kanskje har en jobb å gjøre med å få litt mer balansert fokus på det seksuelle, da kanskje dra frem litt av det positive blant, og ikke kun fokusere på det negative og bære på det, liksom. Det synes jeg blir feil, så det innslaget på Kompass, det var interessant å høre. Derfor vil jeg bringe litt til deg videre, og til deg som følger meg her på YouTube.